Takk, ordstyre. Gode landsmøte. Jeg vil snakke om helse. Den delen av helsa som vi ikke ser, vår psykiske helse. De siste årene har mange snakket om dette under generaldebatten på landsmøtet i Senterungdommen. Det har vært vondt å høre på, og tårene har presset seg fram. Jeg vil derfor snakke om dette i denne generaldebatten, fordi de burde bli hørt også her. Skal vi forstå det vi ikke kan se, må vi snakke om det. Vi har nok alle perioder som tyngre. Selv ser jeg ikke alltid lys på framtiden, eller forstår at jeg betyr noe. At et allmennt problem har blitt skjøvet under teppet så lenge, gjør det viktig at folk forteller hva de føler, og bruker talestoler til nettopp det. Noen ganger tenker jeg, må vi høre enda en historie om angst, depresjon og selvmord? Og ja, det må vi. Vi må lytte, og vi som lokalpolitikere, fylkespolitikere og stortingsrepresentanter må gjøre det vi kan for å hjelpe. I studentenes helse- og trivselsundersøkelse 2018 rapporterer hver fjerde student om alvorlige psykiske plager. At så mange medstudenter føler det sånn, vondt å vite. Hos psykologene ved studentsamskipnaden i Oslo er det 6-8 ukers ventetid. Det er lenge. Det er veldig lenge å vente når man føler man drukner i egne tanker, ikke har overskudd til å gjøre det dagligdagse, eller ikke orker å stå opp av senga. Jeg vil mine medstudenter bedre enn dette. Vi må sikre flere psykologer til studenthelsetjenestene. Mange studenter har blant annet fastlegen sin langt unna, og helsetilbudene gjennom for eksempel studentsamskipnaden blir enda viktigere. Jeg håper resolusjonen om psykisk helse får bestå med en høy prioritet, og at dere alle tar den med hjem i lokalpolitikken og ser hva dere kan gjøre, ikke bare for studentene, men for alle innbyggerne. Takk.